Godmorgen, her Vera fra Strømmen. Ja, det er blitt onsdag, og det er skyet. Det kommer det være hele dagen. Jeg tviler på om vi ser noe Nelly i dag. Det tviler stygt på. Ja, jeg tenker det blir noe regn utover dagen, ja. Det ser nesten sånn ut, jo. Det ligger liksom sånn regn i luften, sånn. Det er et eller annet sånn trykkende som skjer. Så vi går nok mot regn i løpet av sen ettermiddag. Så blir det mildere, lavtrykket kommer inn. Så kanskje vi nærmer oss våren. Ha en riktig god dag. Hei hei. Ja, nå går natta opp i liminga. Wow, fikk vi et fugletrekk også der. Det var ikke dårlig. Og mørkene skrumper inn. Og varmen kommer gradvis. I dag så skal det bli over 20. Så skal det bli opp mot 28 nå i løpet av de nærmeste dagene. Det er jo veldig bra. I dag skal vi ta opp presenningen på Goldie. Det er slutt på ekstremværet. Den tåler jo litt regn da. Ikke sånn at den ikke tåler regn, men det er en liten lekkasje som gjør at når det er sånn ekstrem regn, så må vi begrense det. Se hvem som kommer her da. Kommer du fra Sevilla? Ja, du har i hvert fall med deg korset på landet. Ja, det. Ja. Korset på landet. Se her. Man kan overleve kulden helt frem til det blir godt nok der. Her har vi korset på landet på vei inn i huset. På vei inn i kjøleskapet. Ja, nå får vi gå tilbake til været da, for det er det som teller. Det blir altså mye bedre nå. Det er slutt på den vonde tiden. Det blir gradvis bedre, og det vil bli skyfritt og sol etter hvert. På fredag da kommer det en ny episode av Sånn er livet. YouTube-kanalen Sånn er livet på fredag. Ikke gå glipp av den. Sånn er livet klokka 17:05 på YouTube på fredag. Vi venter på Nelly, og vi venter på Lorenzo. Vi ser jo Lorenzo bakom skydekket da. Men vil gjerne ha han fra blå himmel. Men det skal vi vist få i løpet av korte tid også. Det skal bli bra. Det som ikke er så bra, det er at nå har Meta igjen blokkert mulighetene til folk for å se historiene mine. Elementene er sett mellom 0 og 2 ganger, og det kan jeg selvfølgelig ikke holde på å stresse og lage noe historier for, så nå tar jeg en pause på 26 timer. Tømmer hele historiestreamen, så er jeg tilbake om 26 timer. Så får vi håpe at... Jeg er veldig trekt på den sensuren til Meta, altså. YouTube også har begynt å sensurere. Jeg vil ikke ha sensur, men vil ha frihet. Gled deg til fredag, da er det premiere på ny Sånn er livet. Sånn er livet, et program for deg som har internett. Du er hjertelig velkommen til premiere på Sånn er livet, førstkommende fredag 15. klokka 17:05 på YouTube. Sånn er livet heter kanalen. Dagen er fredag 15. og klokkeslettet er 17:05
Velkommen til premiere på Sånn er livet på fredag klokka 17.05. Det slutter ikke, vet du. Du vil ikke slutte. Hallo, Arild. Nå må du slutte. Nå.